faen for et kjøl. Det var en natt. Sånn det skal være. Er man på tur, så er man på tur. Nei, jeg synes ikke det. Satan. Hva faen? Jeg sa så satt og hørte på Slipper Girl, mens Jon Vidar dreit. Så kom han ut og begynte å le igjen. Stilt ble det. Klarer faen ikke å fokusere på det stygge trynet. Nei, jeg har gått det der. Den funker. Oh, oi! Jeg tenkte jeg skulle gjøre det. Bare følte jeg det. Viagra, kan du ikke la få på denne skjorten? Jeg ser det her! Sitt! Skubber du med? Zubber! Zara! Det er galerita. Jeg klarte det! Du er så flink. Jeg kan ha den! Altså, han er kikk i nakken. Kan du knekke den mens du er i gang? Nei, nå tror jeg ikke. Au! Hva du styrer med? Han er skikkelig kikk. Nei, sier du. Hva du sier? Nei, jeg er sikker da. Det går ikke an å fokusere på ansiktet ditt med denne kameraet. Jeg tror du har dårlige proporsjoner på hele det. Dårlige proporsjoner? Ikke hadde du snakket om en gang. Jo. Au. Ja, faen ikke prøve det. En liten bevegelse. Au. Hvor er det så rask? Hva? Hva? Hjelper du å klemme sånn? Hva er det filming? Jeg vil gå! Åh! Åh! Vil du vite hva jeg sa på en vei når det går? Hva du sa? Nei, hvor faen skal jeg holde inn? Det blir jo sånn at jeg... Hva? Det er siste for å høre for deg. Ta det av deg. Der står det videoen. Jeg måtte cancele appen. Ikke lukte på meg. Ikke lukte på meg. Jeg måtte få det til å trygge at jeg fikk lukte på meg. Nei, jeg vet ikke. Operasjon Flagge Jon Reiner. Sjukk. Du er ganske stygg. Du er ganske stygg, du, Ragnar. Ragnis. Altså, mer engasjert lik enn du er. True. I don't know about you, but I'm true. Jeg håper dere døde der. Så kan jeg og Anker Roger drikke videre. Skål. Få ikke drepa, stakkars. A new challenger approaches. Later. Da var det her, da. Amen! We'll be right back.
Kom in där, Marcus! Det går upp i upp, gör det inte det? Och där var det jag skulle skönja hur man gör det i filmen. Det ser det, det går upp i upp. Jag tror att det här blir jävligt tänkt. Du är personärt. Nej! Du ska inte vara här. Du är personärt. Kan du göra här fortsatt? Kan du fortsatt göra här? Du är personärt. Det blir bara awkward här. Du måste skrua den kameran. Okej. Okay. The next day. Du är stygg röknet. Har du läst på bröd? Är det bröd? Kapten Krok ligger här och chillar av. Hur är den formen? Det är bra. Det är bra. Det är någon som är fullsjuk. Klar för att dricka lite idag. Idag blir ju den största festdagen. En liten tesked med blött. Hur är den formen? No good. Stygg jävel. Just mig. Tänk att ta han med på turen där. Tullingen. Tänk att ta han med på turen där. Tullingen där. Satan, ta och hiva han ut för balkongen. Satan, för ett nabolag vi bor i. Ser fan inte ut. Jag är klar för ny dag. Ny dag. Ny möjlighet. Jag kommer sikten om dörren. Jag trodde vi skulle på Ölspa. Vi ska inte. Vi ska också på Ölspa. Alla ska på Ölspa. Det är så idylliskt med sola ute och götta boysen i sola. Och nu blir han påkört. Yes! Där fan! Ja, men nästan. Jula, det var det helt till påske här i Krakow. Prata så fint om julen så kommer du med. Jag har satt på den här. Flotte byggningar. Massa snäckare. Kämpesaker. Kämpesaker. You can't play another way. You just got what? My bonus man. No time to talk. Kan vi färd en helt annan väg än det där vi gör som vi får se den. Släpp på omgås där. Ja, det är fantastiskt. Känner Roger och Patrik på egna äventyr. Vi är samlade här idag för att se det. Det här är vår tur till Krakow. Du är fjärd. Det är nog hedre på den här turen här. Vet du vad? Det sista som är på den turen här är heder. Hederbröd! Det är nu åker Roger glad, nu blir det mat. Nu blir det power breakfast. Power breakfast. Har ni inte rör nytta av det? Det är basilikumpesto, din idiot. Ukultiverte svin. Vad är basilpesto? Det är så, basil, det är ju den från Harry Potter, den som är i kameran. Se, begynner han och autism igen. Krep med pesto. Han vill inte laga det så fancy. Krep... Jammin'licious, hvis det er jam på deg. Ser meg jammin'licious ut der du er. Hva er det? Jeg tror vi dropper maten. Vi går rett på desserten. That's what good pussy sounds like. Det där ansiktet till en förnöjd gutt. Man. Adonis. Nej. Det var jävligt. Det var inte. Hej. Ro ner där borta. Ro helt ner. Åh, istämmer.
smaker som om de har tatt Farris, puttet litt sitron i. Ja. Det er det verste limonaden jeg noen gang har drukket i mitt liv. Den er søt og forfriskende, som en duggbåt morgen i England. Ja. Sånn skal limonaden være. Ja. Det her, det smakte pess på det beste. Jeg er misunnelig. Jeg sitter jo her og er sulten. Alle har fått hørt jeg på å si bortsett fra oss. Du er sulten? Sulten, ja. Jeg sitter og sulten. Nå. Se nå på det her. Jeg er i ekstase. Det er jo sånn... Perfekt til frokosten. Med brød. Hvem som har drept seg ut? Fy faen i helvete. Det lukta faen søppel. Det har ikke sett så her bra ut siden vi flyttet inn, holdt jeg på å si. For faen for en søppellukt. Faen har du etter? Daven, det er slopp igjen det her. Hæ? Nå, hva du synes om filmen? Jeg er ikke så stolt, det er jeg. Du er ikke, mamma, du er ikke stolt? Mamma og pappa, skal ikke se det for å si sånn. Nei, vi får nå se. I got the power! Daven, du ser stakkars ut her. Så setter vi på American Street Barbecue-shoppen. Og vi tenkte vi skulle ha oss barbecue spirits, for det ser jo jævlig godt ut. Så ser vi jo her. Smokehouse platter for two. Og jeg og Marcus og Patrick har bestilt en til hver av oss. Det blir ganske. Så fikk vi advarsel fra henne at det var svært. Og det var ikke en tvil at vi skal ha det. Såpass må det være. Å ja. Da får vi jo alt, sant? Da får vi ribs, pulled pork, brisket, hva faen det nå er, stekte grønnsaker, og så saus og coleslaw. Er man noen brunstige karer, så er man noen brunstige karer. Da trenger man mat. Etter den her dansingen i går, er jo blitt så radmager, hva jeg får si. Kjør flashback. Grønnsaker, brisket, lorde, coleslaw, pomfri, pulled pork, barbecue sauce, garlic sauce, og det er bare til meg. Ja. Skål. Stygg. Mora min! Hva det var? Hva du gjorde for at du bare gikk? Tråkket over. Idiot. Du kan faen ikke gå engang. Det var en sånn høl i jævelen. Kutt av meg leppet. Jeg har akkurat syss at det var... Ja, syss meg litt. Syss meg gitt, altså. Kom igjen. Ut med tunga, kom igjen. Nei, hadde det. Slik han i nesa, eller så var det faktisk drikk det jeg så på. Du, nesåren blir kittet på. Du, Burgundus. Nesåren på tunga. Nesåren på tunga. Uff, nesåren på tunga. Jeg skulle skåle. Skåle sølet på meg, ikke? Jeg går og blander en ramme, jeg orsker ikke det. Jeg går og blander en ramme. Jeg orsker faen ikke det. What is this? What is this? Ja, det er kult da. 5 centimeter garning. Så ikke bare ræv. Ta den nu så kamera. Er dette 5 centimeter liksom? Ja, er dette... Det er
Marcus! Satan, vad är Europa? Nej, det